meg i sted. God morgen, Sasu. Jeg sjekker inn med morgenrapporten. Gi løs. Vel, det busses av biene at bavian ikke kommer av flekken. Antilopen er ute med apestreker. Hva gjør du, min sønn? Jager. La en gammel proff vise deg. Tre av zebraene ser dårlig, forresten. Sasu, kunne du være så snill og snu deg et øyeblikk? Ja. Litt lavt. Litt lavt. Hva gjør dere egentlig? Sprangtrening. Ypperlig sprangtrening. Sasu? Nei, kongen, det kan du ikke mene. Dette er så ulykkende. Jeg tar den om du passer. Mufasa? Simba! Mufasa? Simba! Flott! Den har gått gjort det! Sasu? Ja? Det er bort fra den hunden! Det er gjerne, kongen ikke! Konge! Konge, det er hyener i kongeriket! Hyener! Sasu, følg Simba igjen. Nei, mine! Nei, sønn, du blir her!